Det kommende året må vi være forberedt på å ta imot svært mange flyktninger fra Ukraina, som statsråden selv var innom, og det er ikke noe tvil om at det vil kreve mye av mottaksapparatet og kommunene. Og derfor er det også viktig at regjeringen holder på en tydelig kriseforståelse for den tiden vi er inne i nå, men også det som venter oss i tiden fremover. Men vi må også være forberedt på at det også vil kunne komme flere asylsøkere til Norge fra andre land. Og det kan gi noen andre utfordringer for mottaksapparatet og utlendingsmyndighetene, fordi de ikke får kollektiv beskyttelse. Altså mottaksfasen vil naturlig nok kunne ta mer tid ettersom beskyttelsesbehov og annet skal avklares. Så jeg vil gjerne spørre statsråden om hvilke tiltak statsråden og regjeringen ser nå for seg for å håndtere en eventuell økning basert på den situasjonen jeg nå beskriver, men at det kan komme asylsøkere fra andre land også, president. Statsråd Mehl. Det siste året har migrasjonsstrømmen fra Ukraina lagt et veldig stort press på UDI og UNE, utlendingsmyndighetene våre, mottaksapparatet. Det kommer på toppen av flere år med pandemihåndtering, hvor utlendingsmyndighetene også har hatt mye å gjøre knyttet til grenseproblematikk, søknader om inn- og utreise til Norge. Det er bakgrunnen for styrkingen av UDI og UNE som er gjort i 2022, og også den ekstraordinære bevilgningen som legges inn i 2023 for å øke beredskapen. Og samtidig så vil vi nok se konsekvenser av Ukraina-situasjonen i apparatet. Det er restanser i utlendingsmyndighetene. Vi jobber for at dette skal gå så greit som mulig, at vi prioriterer for eksempel saker knyttet til barn, for å unngå at deres liv settes på vent. Kapur. Jeg er enig med statsråden i at det å ha beredskapen er viktig, og det bringer meg videre til mitt neste spørsmål, fordi jeg skal ikke si at jeg gjennom det spørsmålet signaliserer at regjeringen ikke har en beredskap, men jeg må få lov til å spørre allikevel, fordi i sitt budsjett så foreslår regjeringen å redusere bevilgninger til retur, og begrunner det med at det er lavere prognose for antall returer. Men samtidig så vet vi at den irregulære migrasjonen til Europa øker. Det sett sammen med den beredskapsbekymringen som statsråden nå selv tar opp, så bør vi vel kunne si at vi må være forberedt på at returarbeidet også vil bli påvirket av det. Og da vil jeg gjerne vite litt mer rundt det regjeringen da har skrevet om dette, og om statsråden kan si litt mer om hvorfor det er slik at man da legger opp til en forventet reduksjon på det feltet. Statsråd Mehl. Returarbeid er kjempeviktig, og det er helt sentralt for at asylinstituttet vårt skal fungere, nemlig at de som ikke har opphold, helst reiser hjem frivillig, men dernest returneres. Det er blant annet tema for vår dialog med EU, andre europeiske land, og noe vi legger stor vekt på. Og så må vi forholde oss til de beregningstallene som vi får. Som jeg sa også, så ble jo statsbudsjettet laget i en tid hvor det forelå andre prognoser for 2023 enn det vi har nå. Dette kan også endre seg i løpet av tiden vi har frem til det neste året. Men det er bakgrunnen for bevilgningene våre. Det er de beste prognosene vi har for året som kommer, og vi må budsjettere realistisk.